Velkommen til Follo Folkeskole. Mitt navn Trixie. Jeg går hiphop-linja her, og I dag skal jeg sondre litt rundt på tur. Bli med. Velkommen. Step into my circle with the opposite of Urkel. When I pull up flying purple, people eat us couldn't bite me. I still the fate of Herschel. Du lurer kanskje på hvordan maten på skolen her La oss prøve noen. Maten god? Så hva skjer egentlig ellers på skolen? Men skal ikke folkeskolen også være et chillår? Synes dere at det vært et chillår? Ja, det var alt vi rakk for I dag på Follo Folkeskole. Håper du fikk et flott innblikk I hvordan vår hverdag kan se ut, både hvor vi kan henge og hvor vi kan være. Håper dette også blir en del av din hverdag I fremtiden. Da snakkes vi. Ha det!